gjøre det de tilbyr, og så at de virkelig gjør det, og at kommunen ser til at det faktisk blir gjort slik som det tilbudt. Takk skal du ha. Et siste spørsmål jeg gjerne vil stille dere og høre deres tanke om dere alle i panelet, det et tema som, som noen av dere så vidt har vært inne på i presentasjonene, og som ligger som en mørk sky mer eller mindre over hele den debatten, nemlig forholdet til de voldsomme handlesentrene ut ved E18. Både Sørlandsparken og Stoa. Og dere har også sagt at en viktig premiss for en levende by og for en god byutvikling, det å ha liv i byen, og da må en ha en form for handel i byen. Kunne jeg begynt med det, Karlsen? Hvordan skal man få dette til i denne landsdelen hvor vi har gitt rom for, og hvor det har utviklet seg så sterke handelssentra få kilometer unna? Ja, det er at du må ha et særpreg, og det særpreget vil komme hvis du gjennomfører havneplanen i en eller annen variant, og så vil aktørene tilpasse seg det særpreget, for de skjønner også at de kommer til å bli utkonkurrert av den bilbaserte handlingen til de store sentrene som er der. Og så vil man gradvis få en utvikling som gjør at det blir rom for at Grimstad kan være mer, håper jeg, sære spesialforretninger, mer som du ikke finner andre steder, andre varianter, andre kvaliteter og så videre og så videre. Og det grunnlaget var ikke der tidligere, fordi opplandet som sognet til disse handelssenterne var for lite. Nå er egentlig opplandet fra vest for Kristiansand til langt øst for Arendal. Det er pendlingsavstand til å gjøre noe som er ekstraordinært, som er spektakulært og som har en bymessig opplevelse ved siden av seg, som er noe annet enn disse parkeringsplassene. Det omlandet er så stort at det trenger bare å være liksom en særing her og der, så blir det nok til å understøtte den handelen som man bygger opp. Så jeg vil ikke være redd for det. Omlandet er blitt mye, mye større. Butenskjøn, deler du den optimismen? Ja, jeg tror det er tre ting man bør gjøre med den tusen med de regionale eller de eksterne kjøpesentrene. Det første er at man må passe på at man faktisk følger de retningslinjene som Miljøverndepartementet nå har gitt. At det skal ikke bygges for detaljhandel mer enn 3000 kvadratmeter. Og så må man ikke la seg lure, fordi i kommune, eller bykommune etter bykommune, så lar politikerne seg lure av noen sånne sleipe kjøpesenterutbyggere som sier at ja, men vi skal bare selge volymvarer, vi skal selge kjøleskap og biler, og det er ikke det de selger, eller det er bare en liten del av det. Eller, eller det er til og med politikere som i en del norske byer da har utvidet grensen for sentrum til langt utenfor byen og sagt ja, men dette er jo et sentrumskjøpesenter. Altså man må ikke gjøre det, man må faktisk insistere på at det skal ikke bygges ut. Det andre man må gjøre er at man må passe på at sentrum kan tilby en annen form for handel, noe som kjøpesentrene der ute ikke kan tilby. Og det tredje dere må tilby, det er gode parkeringsplasser i sentrum eller i utkanten av sentrum, og som ikke koster noe mer enn det det koster å parkere der ute. Dere må faktisk møte den konkurransen med de kvalitetene som kjøpesentrene har, og så må dere tilby noe som er litt mer. Også i Arendal så har jo den lokale handelsstanden merket veldig godt konkurransen fra Stoa først og fremst. Ja, hvis du rusler rundt i gater i Arendal så vil man se en del gråpapir i vinduer. Og det er ikke positivt, og det ser vi i mange sørlandsbyer. I Lillesand har de nesten gitt opp, har jeg forstått. Og det er vanskelig å få kjøpt ting. Jeg personlig tror at grønnløkke-modellen, jeg viste bilder av det, men jeg tror at veldig mange ønsker i fremtiden å kunne bo og jobbe og handle og ha fritiden sin uten å bruke bil. Det må jeg tro på, og det er ikke sånn når vi ser på den byutviklingsstatistikken som du viste oss, så heter det. At vi må ha mange, mange flere, og vi snakker ikke om hundrevis, vi snakker om tusenvis av de befolkningene, det befolkningsvekst som Grimstad kommer til å få, og Arendal kommer til å få. Vi må tilby mange av de boligene innenfor gangavstand, innenfor sentrumsområdet. For da blir det grunnlag for frisøren og fra fysioterapeut og hjørnebutikken, kaféer og så videre og så videre. Hvis det ikke bor folk her og ikke jobber folk her, så er det ikke bruk for disse butikkene. Da kommer de til å slite. Og det er litt av problemet med Arendal, at det er alt for få mennesker inn i sentrum som bor der og jobber der. Det kommer til å endres nå med havne- og tollbukkaia-utbygging, men det er ikke nok. Vi må ha mye, mye mer.
Så det noe av det absolutt viktigste budskap vi må bygge bier. Antonsen. Ja, vi må bygge byer, og i byen her så må det være mer areal til handel, fordi det altså, for det første, så tror jeg det helt rett at folk begynner å bli lei av disse bilturene hele veien. Folk ønsker å finne et godt handelstilbud i nærheten av der de jobber og der de bor. Vi vet at det mange som ønsker å etablere seg i Grimstad, men har problemer med å finne areal. Og det helt kritisk at vi får bort den skepsisen som var i kommunestyret da vi vedtok denne planen, til å øke handelsarealene i sentrum. Så man tror at man gjør denne byen og selv det gamle sentrum en tjeneste ved å begrense en kjøpesenterutvikling her. Da har man etter mitt syn misforstått alt. Og det en av Grimstads store styrker, at vi kan tilby liksom, de moderne arealkrevende handelskonseptene, da snakker jeg ikke om de store hvite varene eller bilene, de kan ligge oppe på Bergemoen. Altså en moderne klesforretning eller moderne bokhandel tar mye plass. Det må finne sted her, og så det mixen og nærheten til sentrum som gjør at vi kommer til å framstå som et spennende alternativ til å handle, nettopp fordi at du får gjort noe annet enn å handle, enn å kjøre bil frem og tilbake litt formålsløst, som du gjør til Stoa og Sjølandsparken. Det min personlige mening i hvert fall. Takk skal du ha, og du skal også få siste spørsmål og siste svar i denne runden, som medvertskap for denne konferansen, nemlig hva det viktigste du har hørt og lært og tatt med deg fra dagen i dag? Det altså enormt inspirerende. Jeg veldig takknemlig for at disse tre herrene her tar seg tid til å komme og fortelle om sine både erfaringer, sine oppfatninger og hva vi står overfor. Men også dette fokus på gjennomføringskraft og måter å lykkes på. Jeg tenker det det aller mest verdifulle som vi tar med oss herfra. Og så ikke minst også disse påmeldelsene, at vi gjør dette her for folk, altså vi gjør det ikke først og fremst for at vi skal legge til rette for at noen skal tjene penger på eiendom, men vi gjør dette her for å lage gode bysamfunn som er godt å bo i. Så jeg synes dette har vært enormt inspirerende, jeg kjenner jeg har blitt enda mer utålmodig på å komme i gang etter dette. Så takk skal dere ha. Ja, og takk skal du ha, bare bli sittende. Det aller siste ord i dag, det går til Arvid Johannesen i Grimstad Næringsråd. Altså, jeg skal være veldig rask. Det var en viktig grunn til at denne konferansen kom i gang, fordi vi satt i styret i Grimstad Næringsråd og ble veldig frustrert over den diskusjonen om høyder og lengder og utsikter og alt det der. Denne debatten her gjelder et område som kjempeviktig for Grimstad, og vi må ha denne opp på et mer prinsipielt nivå. Vi trenger flinke folk som kan fortelle oss mye om hvordan dette her skal gjøres, som er erfaring og historisk kunnskap, faglig kunnskap, og på alle måter kan være innspillere til oss. Men ikke bare til oss, også til alle sørlandsbyene. Vi har liksom et merkenavn, denne sørlandsbyen, byene. Men vi er ikke bare denne idyllen, vi er også disse byene som trenger mer av det som befolkningen i vår by og alle andre sørlandsbyer trenger. Vi har 3500 studenter og elever i byen. Hva trenger de? Vi må bygge videre ut det som er mulig til å bygge videre ut. Så sitter vi her på dette området som en rakplass, og ser at her kan vi få mye av disse behovene dekt. Derfor vil vi ha kompetanse inn, og det har vi fått til fulle. En annen sak, før jeg går over til det som min eneste viktige oppgave nå, det at vi var glade når vedtaket kom i Grimstad. Men vi ser jo at dette her bare første lille skritt. Altså det de folkene her har gjort, for meg i alle fall, og som har skapt entusiasme i forhold til det videre arbeidet, det at vi har synliggjort alle de viktige skrittene vi må ta videre for å komme i land på en skikkelig måte og få denne byen vår, som jeg håper også dere tenker i forhold til andre byer, de andre byene, sørlandsbyene, til å bli en moderne sørlandsby som ikke bare er kjent for idyll, men som er kjent for å være en skikkelig fin sted å bo og leve og besøke.